als gäbe es keinen Morgen.
Bra. For din sikkerhet. Mamma, ikke gå. Vær snill.
trenger deg, mamma. La meg bli med. Våkne opp! Solveig, våkne opp! Som du kan se i de vedlagte dokumentene, er situasjonen enda verre enn vi trodde. Fabrikken produserer tungtvann, en nøkkelingrediens i en ny, forferdelig bombe som tyskerne utvikler. De transporterer det til Tyskland i morgen, og vi må stoppe dem. Når arbeidet deres er ferdig, vil de ha kraften til å viske ut hele byen. Men de kan ikke lykkes uten tungtvannet. Millioner av liv ligger nå i dine hender. Ta vare på datteren min, Solveig. Hun er yngre enn hun tror hun er, og hun er bedre enn hun aner. Livet hennes og livet til alle våre barn er avhengig av at vannet aldri når Tyskland. Ok, mamma. Du har lagt igjen instrukser, så jeg skal stoppe tyskerne fra å få tungtvannet. De henter tungtvannet fra lagret. Jeg må ødelegge alt som er der. Tyskerne har informasjon om motstandsbevegelsen på politistasjonen. Jeg må ødelegge det. De laster tungtvannet over lastebilene. Jeg må sørge for at ingen lastebiler drar herfra. Denne kommer jeg til å trenge.
und Galle Ich kann's ihm nicht verdenken. Ich bin auch wütend. Selbst gebrochen. Leute von weichen Jagen und einem Krankenhaus. Wenn die alle Verwundeten heimschicken, bleiben nicht viele übrig. Ich hab hier drüben einen! Im Inneren der Basis! Achtung, Rakete! Der Hauptmann ist ein Mann, der sich drüber verkündet. Ich weiß nicht. Rakete ist unterwegs! Ja! Det er her de distribuerer tungtvannet. Denne kommer jeg til å trenge.
trengte den her. Bare bygde det markert på planen. Jeg må finne politistasjonen. Dokumentene nevnte noe om under bakken. Den metallen. Jeg må ødelegge alt. Thank you.
Der er Kai. Tyskerne oppe å være tungtvann der. De tønne der. Det må være kaien som ble nevnt I planen. Ist das eine Leiche?
Det var siste. Ein Adeltrunken! Rückzug zum Bunker! Wir müssen das schwere Wasser wegschaffen! Du må finnes mer tungtvann som på vei til bunkersen. Alarm! Alle Patrouillen müssen das verbliebene schwere Wasser zum Bunker schaffen! Wir werden angegriffen! Achtung, Rakete!
tungtvannet skal til Tyskland. Du vet hva du prøver å lage med, da? Monsteret. Det et våpen. Mamma. Ja, monsteret et våpen. Men hva skjer hvis russene lager det før oss? Eller britene? Dette en makt, vet du. Du kan ødelegge oss alle. Hallo? Verdammt! De sind hier!
så stolt.